Hei sann, og velkommen til denne korte, lille videobloggen på skogkalt.org, et stykke av været. I dag skal jeg snakke om brøytinga i Tromsø. Det har jo på mange måter vært en velsignet vinter. Det har vært lite snø, og både veier og fortau har jo store deler av vinteren vært i god stand, og det har vært lett framkommelig. Men jeg tenkte at nå at vi har fått det siste snøfallet i påska litt på avstand, så kan det jo være verdt å ta en liten diskusjon på om vi prioriterer rett. Når det gjelder brøyting i Tromsø, tar vi de rette tingene. Hvordan er vintervedlikeholdet av veier, fortau, gang- og sykkelveier i akkurat din bydel? Og er det noe vi burde gjøre noe med? Så det er første til å si at brøyting er jo selvsagt et pengespørsmål. Det handler om hvor mye penger har vi råd til å bruke på dette, som, for, i forhold til alt annet som vi skal bruke penger på i Tromsø. Enten det nå er skoler, det er barnehager, det er helse eller velferd, og vi kan ikke bruke ubegrenset mengder penger på brøyting, så derfor er jo dette et prioriteringsspørsmål. Og spørsmålet blir jo da, prioriterer vi rett? Det som er hovedprioriteringen i Tromsø i dag, er jo at først brøytes hovedveier og sykkelveier, så i gang- og sykkelveier, og etter det øvrige veier. Men det som egentlig jeg lurer litt på, det er basert på min egen bydel Mortensnes, der brøytinga i all hovedsak er veldig bra. Men som dere ser på det bildet her nå, så er kanskje ikke fortauene så godt brøyta som man kunne ønske seg. Du ser her, og det er, ja, det er kona mi dere ser ryggen på, så er det sånn at fortauet er jo blitt utrolig smalt. Og det er sånn at enten må du gå nesten helt ut i veien, eller så må du gå opp i, hva er det heter for noe? Sny... Ja, du må gå opp i snyen. Det er et godt ord her som jeg burde ha kommet på, men det var borte for meg. Og hvordan er det i andre bydeler? Er fortauene, blir de tatt, blir de lett tilgjengelige? Og i en situasjon der vi ønsker oss et såkalt nullvekstmål i personbiltrafikken, er det enkelt framkommelig for deg når du skal gå til busstoppet, når du skal gå til jobb, eller når du skal sykle de samme strekningene? Der vil jeg gjerne ha tilbakemelding fra deg, for kanskje kan vi gjøre noe med det. Si at vi kan bruke mer penger, men kanskje må vi gjøre noe med hvordan vi prioriterer brøytinga, hva vi tar først, hva vi tar sist. Så derfor, legg igjen din kommentar i kommentarfeltet under videoen, enten den du ser den på Facebook, eller på YouTube, eller på bloggen min. Og så får vi se, tar vi en diskusjon på, prioriterer vi rett? Tar vi faktisk det viktigste?